Hallo, hallo, da har jeg fått meg seng, og jeg har begynt på crafting nå. Det er helt sant. Den veien. Så jeg tar den, så ender den veien. Så kommer jeg tilbake den veien. Det var hjert. Men sånn var det, vet du. Jeg hadde helt gått meg borte, vet du. Så, faktisk hadde jeg fant huset mitt igjen. Ja, ja. Det går bra. Så, ja. Tar vi da episode 4. Så, ja. Er det deg? Episode 4. Episode 4. Det er episode 4. Jeg tenker jeg skal være en kukulé. Ok, vent da. En stikk I need to have. Pickaxes på det her nå. Pickaxes. Ikke en kulbil i gang. Hjelp. Hjelp. Veldig hjert. Men det må være så litt kulig. Nå har hjert det, ja. Så ja, krafting om, nå går den taket, så skal jeg ordne et, for neste episode er ferdig, skal jeg prøve til å få ordnet, sånn at ja, det er gøy, så ja, ja, det blir bra, så, har jeg ikke så mye mer jeg skulle ha sagt da? Nei, det er ikke mye jeg skulle ha sagt da. Jeg får bipa til å huse deg. Ja, det var det jeg skulle ha sagt. Så, jeg liker meg best ned i huset, ja. For hvis jeg hater å komme bort, så, men, det var det jeg skulle ha sagt. Ta-ta!